Det er tiende dag med elgejakt nå. Min notten er stå over gårdsdagen. For dagen så... Da var jeg sjuk, rett og slett. Jeg er rett og slett ikke i form i dag. Småsjuk, tror jeg, faktisk. Håper det forsvinner i løpet av dagen. Men kanskje jo sjakktrekk å sitte på en vindfull post. Med svette klær også. Men sånn er det nå. Så jeg måtte hente meg inn i går. Så nå skal jeg tilbake på samme plass som jeg kastet på fordagen. Og da var jeg dårlig og spydde der oppe. Men i dag så håper jeg det ingen bedre. Fordagen så fikk vi ikke hjortelo, så jeg gikk ut av drevet. Så en annen bikk i dag. Og vi får se hvordan det gjeng. Håper det gjeng det bedre. Vi får se. Fyreste med årgangsved. Ja, etter å ha saufart terrenget her, så har noen bikkja gått ut mot været. Eller på været da. Og finner en elg og loser noe på den, men da selvfølgelig på naboterrenget. Så det er ikke så langt ifra da. Det er bare å få 100 meter utenfor. Kanskje kan trekke ned, for at ja, vi vil sannsynligvis vi er ikke gode mål på vær og da. Ja, det kan se. Da satt jeg tidlig, klokka er bare 11, så det er mye som kan skje enda. Så kan det også hende at den nabojakten har jakt der i det området, så da kan det hende at de får en sjanse på det. Så, ja, vi får se. Nå fikk bikkja los ca. 200 meter på inne på naboterrenget. Så har blitt innhentet tillatelse for å prøve å få dyr over. Og så henger nå en jeger på å prøve å komme på oppsida av den losen og få det inn på trening også. Så sa jeg, jeg driver jeg og flytter meg. Og så prøver jeg å komme på tett opp til grensa på terrenget. Og tilfelle dyring opp, så har vi kanskje en sjanse da. Det var sånn. Så det er det som er planen nå. Så jeg gjenger oppover og håper naturlig at det rekker å komme fram da, før han får fart på dyret. Litt risket det her. Dette er eneste plass jeg kan gå over. Det pleier å være fint å gå over her, men i dag så var det litt mer vatten enn vanlig, så vi får se. Men jeg må... Skulle likt å ha hatt en kjepp, kanskje? Nei, den skal gå det der. Den skal gå. Det er løsten av losen, og den gikk i motsatt retning av der jeg var, så da er det bare for meg å snu og gå tilbake igjen. Jeg kjenner at motivasjonen er ikke så topp på topp nå, men
Sånn er det. Det er i hvert fall gjort det litt, da. Økt, da, i det minste. Åh. Det var masse vindfall her. Ja, da har jeg flyttekallen, eller driver flyttekallen rundt nå, så nå har jeg fått en ny plassering. Så er losen... Hva faen er det? Ja. Hver kilometer, 1,2-1,3 sist han var inne i hvert fall. Jeg vet ikke om det gjelder fremdeles. Ja, han har flyttet seg litt mer. Men i hvert fall så er han hver kilometer unna. Og vi sitter nå i en driftsveg. Og losen er vel i retning så. Så det kan jo hende at den snur og kommer tilbake igjen, så dette er en form for bakpost da. Så ja. Jeg har best tro på at de sender en hundefører på losen og avklarer om det rett dyret og tar det der losen sted, men det er først så godt det blir. Så det poster i hvert fall ut nå, da, sånn tilfelle en sånn strategi ikke funker. Da får man bare se. Jeg tror Jogge skal ha med litt mat, da. Klokka er vel... Klokka er 2, så er vi på time frokost, for å si det sånn. Ja, altså jeg begynner på trekkeren. Det er med bikkja der. Og så sitter jeg oppe på den grønne flekken der, og det er 1,3 imellom. Så ser man at det er en del høgdemeter imellom der, da. 1,29, sånn det. Så... Ja, jeg får bare følge med. Jeg tror jeg flytter på meg litt eller annet. Det er litt for mye bråk ifra bekken her, så jeg flytter meg litt eller annet noen få meter opp, og så litt lenger inn, så at det dekker vegen, men jeg kommer litt lenger vekk ifra åa, så at jeg slipper å høre på den, og kanskje kan høre noe mer inne i drevet i stedet, hvis det skulle komme noe. Jeg har flyttet minimalt på seg siden sist, så er det noe trend på samme plassen. Det er en losen sted noen gang. Plassen jeg er på nå er ca. 200 meter opp for Høysvild. Nå har losen stått på samme plass i over en time. Jeg antar at de andre postene stort sett begynner å komme på plassen her, så nå er det ikke lenge før hundeføreren begynner å gå på losen, tenker jeg. Det er for sånn.
viser seg at bikkja er på vei tilbake, om det er med dyr eller ikke, det vet jeg ikke. Men det flytter seg i hvert fall tilbake. Det ble liksom litt mer fart på bikkja nå, som springer frem og tilbake bare, men jeg vet ikke om du merker at det kanskje en hundefører inne på losen nå, at den har vært litt mer ivrig. Kan godt være det. Ja, da skjedde det noe her. Nå vinklet det plutselig 90 grader nedover i dalen. Så vet jeg hva som skjedde. Mulig at den elgen ble var på hundefører eller noe. Antagelig det. Følger med, for så kan jeg høre gjeng. Kan gå tilbake og faktisk komme hit, men jeg tviler på det. Jeg tror gjengen er før meg. For så. Ja, det var en okse med feil dyr. Så da er det bare å prøve å få huket tak i bikkja. Den kommer retningen hit da. Så, ja, det er for så. Jeg er redd den til å komme igjen. Det går til å ikke over for meg. Så. Kan det bli vanskelig å få tak i bikkja, men for så. Ja, bikkja gjeng tilbake igjen, eller losen, dyr gjeng tilbake igjen i retning der losen startet på formiddagen, ser ut som. Så, ja, det er vel. Uansett, det er feil dyr da, så det er ikke å få komme og vente på lenger, antallet. Sånn er elgjakt da. Du skal ha det med spesifikke dyr, så blir det sånn det bomber seg der. Så da, må jeg håpe at bikkja ikke blir borte for lenge da. Etter hvert snur og kjører ned til den.